vet du gjør det. Faen, det er det jeg skulle lima på her. Ja. Der ble det sagt ned I framhjulet. Har du flere bergingsbiler? Bare der, tror jeg. Ja, det veldig bra, man klarer jo. Jeg tror jeg tror trekker på meg, det sikkert. Jeg klarer å bekke meg til, ja. Jeg har skuldt fra noen Ja, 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 du gjorde det. Kjemmer på det her, altså. Så det kommer ut her nå. Ja, det fint da, det. Det litt kjekt, da. Ja, Thank you.
tror det. Ja, du må. Oops. Å nei, slapp meg til. Skal du ha mer? Nei. Ikke?
Hæ? Ja. Thank you.
bra. Ja. Nej.